Hei, og velkommen til en ny nettgudstjeneste her fra Frelsesarmeen i Drammen. Dette her er den første gudstjenesten på det nye året, og nå håper jeg at du har hatt en fin julehøytid, hvor du har kunnet tatt noen fridager, slappe av, nytt et fellesskap med få eller flere i familien din. Vi står foran et nytt år, et ubrukt år, med alle de mulighetene, utfordringene og forventningene dette året har. Og kanskje bekymringer også. Men vi satser på at det blir et godt nytt år. For oss i Frelsesarmeen så har det vært vanlig å kalle det første møtet på nyåret for et paktmøte. Det er liksom meningen at vi skal fornye vår pakt med Gud, den vi skrev under på den gangen vi ble soldater. Og det kan være greit å ha et sånt møte hvor vi tenker over hva vi har blitt enige med Gud om å gå inn i. Og også da å få med oss læresetningene våre, de 11 som vi finner dem også i sangboka vår. Og jeg skal bare ta med meg tre av de læresetningene. For det står i nummer 2, vi tror det er bare én Gud som er absolutt fullkommen, som har skapt, oppholder og styrer alle ting, og er det eneste rette formålet for religiøs tilbedelse. Og i det 4. så står det, vi tror at i Jesu Kristi person er guddommelig og menneskelig natur forent, så han er både virkelig og sann Gud og virkelig og sant menneske. Og i den 8. læresetningen så står det, vi tror vi blir rettferdiggjort av nåde ved tro på vår Herre Jesus Kristus, og at den som tror har vitnesbyrdet om det i seg selv. Sett deg ned og lytt til sanger og ordet fra Gud i denne ettermiddagstunden. Syndens grav.
I salme 31, vers 16, står det «Mine tider i din hånd». Lille Martin hadde fått et armbåndsur til jul. Det var en lekeklokke av plast, og viserne sto på 3:05. Martin var veldig stolt over den nye klokken sin, og gikk og viste den til alle som var på besøk. En dag i romjulen så kom en liten jente på besøk. Hun hadde også fått ny klokke til jul. Det var bare det at hennes klokke var et skikkelig armbåndsur som gikk av seg selv. Da Martin viste henne sin klokke, så sa hun foraktelig, «Klokken din går jo ikke!» Martin ble veldig lei seg, og etter at jenta hadde gått, så klaget han til far og sa, at han også ville ha en skikkelig klokke. Da sa far, «Vet du, Martin, det finnes to slags klokker. Noen klokker vidunderlige. Det slik som din klokke. De står alltid på 3:05, for det den herligste tiden på dagen. Ingen tid herligere enn 3:05. For da skolen slutt, og alt skolearbeidet ferdig for dagen. Da ligger bare ettermiddagen foran deg, som du kan bruke til hva som helst. Leke og ha det kjekt. Og det fremdeles mange timer før du skal legge deg. Så 3:05 den beste tiden, og de klokkene som står på 3:05, de beste klokkene som finnes. Men så finnes det noen andre klokker. De egentlig ganske fryktelige. Det de klokkene som går og går hele tiden. En klokke som går en tyrann. Den har oss i sin makt, enten vi fattige eller rike, arbeidere eller konger. Alt blir avhengig av klokken, enten det arbeid eller fritid. Menneskene blitt slaver under tiden. Dette sa far til Martin. Og da Martin hørte at den klokke som står på 3:05 den beste klokken, så ble han glad igjen. Skulle det ikke vært herlig å ha en klokke som bare sto på 3:05? Men dessverre har vi ikke slike klokker. Vi har alle disse fryktelige klokkene som går og går og aldri står stille. Og vi har dem overalt. Hjemme så har jeg en klokke på kjøkkenet og en på klokkeradioen. Jeg har klokke på mobiltelefonen, på videospillere og på datamaskinen. Overalt finnes det klokker. Setter vi oss i bilen, så lyser klokken mot oss fra dashbordet og minner oss om at vi i ferd med å komme for sent. Og langs veien, der lyser klokkene mot oss fra forretningsbygg. Aldri har det funnet så mange klokker som nå. Og vi ser på dem om igjen og om igjen. Og selv om vi har aldri så mange klokker
og virkelig burde hatt alle forutsetninger for å kunne planlegge tiden vår, så er det vel ingen klager vi hører så ofte som denne. Jeg har ikke tid. I dag, ved innledningen til et nytt år, og i det vi ser tilbake på det året som har vært, så har vi igjen tid. Vi har tid til å tenke litt over den tiden som ligger bak, og den tiden som ligger foran oss. Dette årsskiftet blir jo mer spesielt enn noen gang tidligere. Vi legger bak oss et år hvor vi har mistet nærheten og mye av kontakten med hverandre. Fellesskapene er blitt digitale. Klemmene er blitt borte. Ensomheten forsterket. Samfunnsøkonomien og den private økonomien satt på prøve. Men jeg tror også at vi i dette året har vært kreative og funnet andre måter å omgås på. Kanskje vi til og med har brydd oss litt mer om hverandre og sett hverandre over munnbindene. Litt flere telefonsamtaler og blomsterhilsener til jul, kanskje? Nå, ved begynnelsen av et nytt år, 2021, vil vi se optimistisk på året som kommer. Gjøre barnas regnbuetegning med alt blir bra igjen til våre. Salmisten sier, mine tider er i din hånd. Vår tid er i Herrens hånd. Den som kan tale slik, han har hjelp både i tidsnøden og i tidens nød. Det er lett å sløse bort tiden til uviktige ting, slik at den får for liten tid til det som er viktig. Men uansett hva som er årsaken til at vi mennesker synes å være i konstant tidsnød, så kan salmistens ord være til stor hjelp. Min tid er i din hånd. Vår tid er i Herrens hånd. Det betyr at det er vår tid. Men vi kan ikke bare bruke den som vi selv vil. Vi står til ansvar for bruken av den. Og det betyr med andre ord at vi er forvaltere av tiden. Gud har skapt oss og gitt oss livet. Og samtidig har han også gitt oss vår livstid. Han har bestemt hvor lenge vi skal leve. Vår tid er i Herrens hånd. Hvordan vil han at vi skal bruke den tiden han har gitt oss? Selvfølgelig vil han at vi skal bruke den til å forsørge oss selv og vår familie. Men Gud har ikke bare gitt oss livet for at vi skal sørge for kroppen vår. Da djevelen fristet Jesus i ødemarken, så svarte Jesus han, «Mennesket lever ikke av brød alene, men hvert ord som kommer fra Guds munn.» Mennesket lever av ord, av Guds ord. Derfor vil Gud fremfor alt at vi skal bruke tiden til å gi vår sjel næring. Han vil rett og slett at vi skal forvalte tiden slik at den blir til velsignelse, både for vår egen og andres sjeler. Gjennom Guds ord så får vi se det som er viktig i livet, og det som tjener til vår fred, og som kan gi livet vårt håp og mening. Gjennom sitt ord gir han oss hvile og fred fra all stress og mas og jag. Han lar oss forstå at det ene nødvendige, det viktigste, er å søke Guds rike og hans rettferdighet, så vil han gi oss alt det andre i tillegg. I dag begynner vi et nytt år. Dette året begynner vi i lys av julenatten. Vi begynner det nye året etter at vi på ny er blitt påminnet om englenes budskap
til hyrdene på marken. I dag er det født dere en frelser i Davids by. Han er Kristus Herren. Han er kommet for å fri oss ifra vår nød. Min tid er i din hånd, er et stort under. Det er et under av Guds store kjærlighet og barmhjertighet. Gud har igjen tatt tiden i sin allmektige hånd. Han har tatt vår tid i sin hånd. Han har gjort vår tid om fra å være en tid under forbannelse og dom, til å være en tid under frelse og nåde. Heldigvis går Jesus i forbønn for oss. Det er takket være Kristi forbønn og Guds store tålmodighet med oss at vi kan gå inn i et nytt år. Han ber for verden. Han ber for deg, og han ber for meg. Og vi vil gå inn i det nye året med frimodighet og i takknemlighet til Jesus, vår frelser, som ber for oss. Ja, 2021 er et nytt nådeår, et år hvor Guds nåde vil være like stor som før, hvor hans barmhjertighet vil være like inderlig som før. Vi går inn i det nye året med blanke ark, takket være Jesus. Han har strøket ut vår skyld med sitt blod. Han gjør at vi kan starte det nye året med gjeldfritt regnskap. Vår tid, med all dens nød, ligger i Guds hender. For den evige kom ikke til vår tid for å fordrive tiden, men for å fordrive det som er tidens nød. Min tid er i din hånd. Det er trøsterike ord å starte et nytt år med. For Kristi skyld kan vi gå det nye året trygt og rolig i møte, i vissheten om at all tidsnød og all tidsnød, ja, all nød vi måtte ha, ligger i hans hånd. Og den som i sitt hjerte kan si med salmisten, min tid er i din hånd, han vet også at evigheten ligger i Herrens allmektige hånd. Med disse ordene så vil jeg ønske dere alle et godt nytt år, et nådens år fra Gud, så at vi alle kan gi dette vitnesbyrdet. Min tid er i Guds hånd. Amen. Så drar vi ut fra
Gerd Grønvoll Saue har skrevet et dikt som handler om «Mine tider er i din hånd». «Mine tider er i din hånd. La intet ondt meg skremme, min Herre og min Gud. Alltid skal din nærhet være som en stemme i meg selv. Alltid skal din kraft meg bære gjennom daler over fjell. Mine tider er i din hånd. Mine tider er i din hånd. Du er mitt hjertets vokter, min Herre og min Gud. Over livets øde sletter får jeg se din soloppgang. Gjennom smertens mørke netter lyder ennå hjertets sang. Mine tider er i din hånd. Mine tider er i din hånd. I tillit kan jeg hvile, min Herre og min Gud. Høyt på tinder skal du råde, og i daler gi meg fred. Jeg vil hvile i din nåde, vite at du selv er med. Mine tider er i din hånd. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg fred. Fortsett å ta godt vare på hverandre.